Skjæren er til Slott Oppsal 4-1 her på Nordåsen, og vi har med oss hat-trick-mannen selv, Jonny Bunnesson. Du får tilbake spissplassen, og du slår til med 3 mål. Hvordan var dette? Ja, det er digg å spille spiss igjen. Så det var viktig for oss at vi vant i dag også, fordi hadde vi tapt, så hadde Oppsal bare vært 1 poeng bak oss. Men nå de 7 poeng bak oss, så de faller vi litt lenger ned på tabellen, så er vi nesten der nede i nedrykkstiden, så det er viktig med seier i dag. Ja, og så har det vært mye snakk om dårlige prestasjoner de siste 2 ukene. Var dette litt et svar på tiltale fra dere spillerne? Ja, det var det. Vi har ikke vært bra nok de siste 2 ukene, så vi vet det selv, vi er klar over det. Alle gutta har ikke vært bra nok trøkk på trening og dårlig treningsoppmøte også, så denne uka så har vi trent bra, og det er digg at man får igjen da, med 4-1 seier. Dere kom jo under 1-0 tidlig, snu kampen, hvordan opplevde du det? Det var deilig det, jeg var litt redd da vi kom under der tidlig, for vi hadde noen store sjanser i starten av kampen, og så satte vi ikke de, og plutselig så skårer de på en dødball, og da er man litt redd for at kanskje den dårlige trenden ikke snur da. Som sagt, hadde vi tapt i dag, så hadde vi vært der nede. Bra, lykke til videre. Takk skal du ha.